Hei alle sammen, da ny uke over, og jeg på vei til å laste opp. Nei, hallo? Hallo? Ja, nei, det noen der, eller? Ja, der det et par stykker. Ja, det fint. Jeg har redigert ferdig vlogg nummer 4, og på vei til å laste opp den nå. Jeg gleder meg til å vise den til dere. Det har vært litt spesiell uke. Jeg har avsluttet en samling i Nederland, på is der nede, sammen med laget mitt, Team Busker og Skøyter. Det har vært veldig bra. Og så har jeg laget, på slutten av uka nå, det har vært litt roligere dager, så jeg har fått laget et lite prosjekt som jeg gleder meg til å vise med dere. Og jeg tror kanskje jeg bare skal snurre filmet, så begynner vi på vlogg nummer 4. Og følg med her. Asker på en splitter ny rulleskøytebane her med doseters svinger. Det er skikkelig kult. Det er en bane som ble bygd veldig fort. Og det har vel vært en etterlengta bane i Oslo-området. Så nå håper jeg virkelig alle benytter mye tid på banen her fram til vi får skøyteis innendørs til vinteren. Banen har blitt bygd i samarbeid med flere aktører. Norges Skøyteforbund, Olympiadhoppen, Asker kommune og Asker idrettsråd, og i tillegg den lokale skøyteklubben her, Asker skøyteklubb. Veldig bra, tusen takk til alle sammen som fikk opp den her. Jeg kommer til å benytte meg av banen her, og gleder meg til det. Musikk